Jeg ikke politisk. Jeg ikke politisk. Ikke et betent emne, ufordøyelig budskap, ubehagelig diskusjon, skremmende karakter, ikke en radikal eller et utskudd. Jeg ikke en isme eller en ist, ikke et enkelt tilpasset verdisyn, laget for å tjene ett folk eller et annet. Jeg ikke politisk, ikke ditt bilklistremerke, kampanjeslagord, ikke et utbrudd eller en sit-in, ikke en marsj eller en heva knyttneve. Jeg som alle de andre tragediene du så samvittighetsfullt blar igjennom når du skriver rapporter om og bygger minnesmerker over og gir Oscar-priser til. Jeg ikke politisk, ikke partisanpolitikk, et ensidig narrativ, en rigid, ekstrem aktivist. Jeg speilbildet du tror du ser når du ser i speilet. Antiterroristen. Den som avskyr tanken på ødeleggelsen av menneskelig liv fra to tårn, to byer i Palestina. Jeg historien. Barna dine visker om natten. Det virker som du ikke kan huske, mens du tar kalkulerte beslutninger.